Så neste oppgave. Skriv ned utfallene A, B og C, der utfall A det er at familien har ei jente blant de tre barna. Så vi kan skrive opp det. A. De har ei jente. Hendelse B er utfallet at de har to jenter. Og hendelse C er at de har tre jenter. Og jeg har latt utfallsrommet fra forrige oppgave stå, fordi det blir faktisk ganske relevant her og nå. Vi skal regne ut sannsynligheten for hvert av disse utfallene, så la oss starte med A. Sannsynligheten for hendelse A. Det er sannsynligheten for at de får nøyaktig ei jente blant de tre barna. Og her bruker vi prinsippet om antall gunstige delt på antall mulige utfall. Og det er jo egentlig sannsynlighet i et nøtteskall, det prinsippet. Så vi finner antall gunstige utfall, og det er jo alle utfallene der de har ei jente. Det er jo det utfallet, for vi ser at det er nøyaktig ei jente, og det utfallet. Så vi har jente som første barn, jente som andre barn og jente som tredje barn. Så det er tre gunstige utfall, og antall mulig utfall, det er jo hele utfallsrommet som består av åtte elementer. Og hvis vi skal ha det på prosentform, så er det jo 0,375, som da er 37,5%. Så sannsynligheten for at de får nøyaktig ei jente er 37,5%. Så kan vi ta neste. Sannsynligheten for utfall B. Det er sannsynligheten for at de får to jenter, så vi kan jo igjen gjøre akkurat det samme. Finn de gunstige utfallene der de har to jenter. Det er jo det utfallet og det utfallet. Så igjen har vi tre gunstige utfall blant åtte mulige. Så det blir også 37,5%. Og det gir jo egentlig litt mening at det her er akkurat det samme, fordi i A så regner vi ut sannsynligheten for at de får nøyaktig ei jente. Mens i B så regner vi ut sannsynligheten for at de får nøyaktig én gutt. Så det gir jo kanskje litt mening at det blir akkurat samme sannsynlighet. Så kan vi regne ut P av C, sannsynligheten for at de får tre jenter. Her har vi jo kun ett gunstig utfall. Det er jo det siste her. Så vi får én åttedel. Og én åttedel, det er jo 25 delt på 2, 12,5. 12,5%.